pedagogisk intelligens. En podcast om kunstig intelligens i skole og undervisning. Hei på deg, og hjertelig velkommen til denne episoden av Pedagogisk intelligens, kunstig intelligens i undervisning og skole. Og i dagens podcast så møter du Magnus Nord, og jeg har med meg min kollega Eva Brattvoll. Hei, Eva. Hei, hei, Magnus. I dag har vi kalt episoden Lærere lager undervisningsopplegg med kunstig intelligens. Og det baserer seg på at Eva og jeg jobber i faget pedagogisk bruk av IKT. Dette faget har jo fått en ny modul om kunstig intelligens. Og hvis du vil titte på den modulen, så kan du gå ut på bit.ly/hiskole. Men det vi skal snakke om i denne episoden er en oppgave vi har gitt til studentene når de er ferdige med modulen om kunstig intelligens, og at de skal lage et undervisningsopplegg. Og Eva, vi kan vel si en spoiler alert. Lærere trenger mer kompetanse i prompt engineering. Lærere trenger mer erfaring i å skrive gode ledetekster for å få et godt produkt ut i andre enden. Og Eva, kan ikke du fortelle oss litt mer om denne oppgaven vi ga til studentene? Ja, denne oppgaven den var jo da å lage et undervisningsopplegg med kunstig intelligens. Og vi ønsket jo da at de skulle få prøve i hendene hvordan dette fungerte, gjøre seg noen erfaringer med det, så de skal lage et undervisningsopplegg. De velger selv trinn og fag, tema, sånne type ting. Og så ønsket vi å få da en refleksjon etterpå. Selve liksom, oppgaven i seg selv skulle være et pensuminnhold, altså noen type fagtekster. Vi ønsket at de skulle lage læringsmål og vurderingskriterier med støtte av KI. De skulle tilpasse innholdet sånn at det passet til målgruppa, altså elevenes alder for eksempel. De skulle lage noen oppgaver, alternativt noen flervalgsoppgaver. Og de skulle også lage noen bilder som skulle da illustrere dette undervisningsopplegget. Så det var liksom selve opplegget. Og så skulle de da reflektere med noen spørsmål som vi ønsket svar på, for å høre både for vår del noen av de erfaringene som de har gjort seg. Det er jo viktig for oss også, for å tilpasse innholdet vårt videre. Hvordan tenker lærere egentlig? Så det er jo på en måte vår lille empiri, kan vi kanskje si, til nå. Og at vi også da fikk et bedre grunnlag til å på en måte vurdere selve innleveringen som de hadde gjort. Det var veldig spennende. Ja, for vi lærer jo veldig mye av å vurdere disse type oppgaver. Her er det nesten 200 lærere som har delt sine erfaringer, og da får vi en liten sånn finger i bakken på å føle hvordan er statusen der ute blant norske lærere. Nå er nok lærerstudentene som vi har på dette studiet, det 90% lærere i jobb og 10% lærerstudenter, men det er nok de som er the cutting edge, de som er litt mer interessert enn gjennomsnittet, som er våre studenter. Men jeg tror det gir et bilde av tilstanden på bruk av kunstig intelligens ute i skolen i dag. Jeg må si at målgruppen for dagens podcast, det er jo dere som hører på det daglig, men det er også å gi en tilbakemelding til de studentene som akkurat har gjort oppgaven. Og så har vi også tenkt å gi denne podcasten til de studentene som skal gjøre samme oppgaven neste år. Og Eva, kan du som har suttet og vurdert disse oppgavene begynne å dele litt av dine erfaringer som du gjør når du ser den mengde oppgaver som du har gitt tilbakemelding på? Ja, noe av det som slår meg aller først, det har vært bilder, det å generere bilder. Vi har jo skrevet i selve oppgaveteksten «Generer KI-bilder for illustrering av undervisningsopplegget». Og her tenker jeg at det er noen ting som jeg har lyst til å sette fingeren på. Det ene er jo, vi har sagt at det skal illustrere undervisningsopplegget. Og jeg tenker at det er en forskjell på det å illustrere noe, altså man, jeg håper å si, litt sånn hyggelig dekorativt element, kontra det at man skal ha noe som gir en mening inn i det, at det har noen betydning for opplegget. Og da tenker jeg at
det ikke alltid du skal generere bilder bare fordi man kan. Og det nok en god del av våre studenter som har blitt litt frustrerte fordi de har liksom tenkt når det står at du skal generere KI-bilder til undervisningsopplegget ditt, så har de tenkt at da skal det være av en faglig kvalitet, og det jo fint. Men det ikke alltid så lett. Jeg skal nevne et par eksempler på det jeg har sett. Noen hadde veldig lyst til å lage et kart man skulle snakke om norske fylker. Og så dukker problemet opp da at det, kartet blir ikke helt riktig, det deles opp feil, det får ikke riktig navn på. Og jeg pleier jo å sette at når jeg genererer bilder, så sier jeg bildet skal ikke ha tekstelementer, for eksempel. Det vet jeg at den skriver ord feil, den finner på ting, den skikkelig dårlig på det her. Og hvis man tenker at nå vil jeg gjerne ha på et kart omtrent som du vil finne på karttjenester, eller du vil finne i en lærebok som en illustrasjon over norske fylker, for eksempel, så får du ikke det. Der ville jeg rett og slett bare brukt et kart, ikke generert det. Og så kunne man heller tenkt at hvis du skal generere noe, så kanskje det noe litt mer sånn stemning rundt det, at det kunne vært et bilde av et landskap, for eksempel, da, med noen fjell og daler og fjorder, hva vet jeg. Men ikke tenke det at jeg skal lage noe som veldig sånn faktaorientert, og derfor så vil jeg anbefale det at handler dette om ekte steder, ekte personer, om det handler om hendelser som har skjedd i virkeligheten, dyr og planter, prosesser. Jeg har hatt veldig mange som har hatt et ønske om å lage et KI-generert bilde som handler om vannets kretsløp. Kjempevanskelig å få til. I beste fall så får du noe som på en måte kan illustrere prosessen litt, men da må du ta det med deg ut i noe annet tjeneste etterpå og sette på navn, for eksempel på her ser vi fordamping, her ser vi avrenning, altså dette skyer, sånne type ting. Så veldig, veldig vanskelig å få KI til å gjøre sånne ting, så her må man liksom ikke bare låse seg til at vi har sagt KI-genererte bilder, men å tenke hva slags KI-genererte bilder vil være naturlig å ta inn. Jeg har også sett de som har skrevet om dyr, og så prøver man å generere disse bildene, da, de, plutselig så har de fem bein, eller de ser helt annerledes ut enn de gjør i virkeligheten, det på en måte KI sin tolkning av det, og hvis det viktig, det at det skal være på en måte anatomisk riktig i et liksom, faktaindrykk, så bruk ekte bilder. Det ikke da du skal generere bilder. Det tenker jeg. Det budskapet ditt, altså hvis du skal illustrere noe virkelig, bruk det virkelige, men hvis du skal illustrere noe som for eksempel slaget på testiklestad, da, det ikke sikkert det var så mange kameraer til stede akkurat da, så da det viktig å gi gode detaljer om hva bildet faktisk skal inneholde. Ja, men samtidig så tenker jeg det at en sånn sak som du nevner da, sånne historiske slag for eksempel, også at veldig mange som har holdt på med steinalderen, og det veldig vanskelig å finne på mange ting. Vi har jo sett masse eksempler på dette med samer, for eksempel også, at den klarer ikke å ta det, eller sånn som du har nevnt, ikke sant, 17. mai-tog, hvor det faktisk et tog. Ja, vi hadde jo forut for dette i modulen, så hadde vi en oppgave som jeg vurderte som studentene skulle generere læringsinnhold, og så skulle de forklare hva de skulle bruke dette til i undervisningen. Og det eksempelet jeg trekker fram, det at det var en student som var om å få bildet av et 17. mai-tog med barn med flagg, og da kom det et fysisk tog inn i bildet. Og studenten sier jeg var jo ikke helt fornøyd med bildet, for det et fysisk tog der, men det var jo i hvert fall barn med flagg. Og det å stoppe der, tenker jeg, det sier noe om at man ikke har skjønt at man må bearbeide promptene for å få det resultatet man ønsker, slik at man får fjernet dette fysiske toget da, og får bare barn i det norske 17. mai-toget. Ja, og dette handler jo om ting som vi har snakket litt om før, og dette med å legge på kontekst, det med å ha den kulturelle forståelsen. Og når du skriver tog på norsk, så blir det train på engelsk, og da prøver KI så godt han kan å finne det toget da, og ta med seg det fordi man ikke har skjønt hva det handler om. Og jeg har vært borti mange sånne problemer med ting jeg har generert selv, så
bruk det til å på en måte lage de stemningene, illustrere noe annet. Og jeg tenker jo sånn akkurat på det 17. mai-toget, som at du har sagt i konteksten, og ikke skrive 17. mai-tog og tro at KI forstår hva det for noe. Nå må du sette mange barn som går samlet i en eller annen retning og vifter med norske flagg. Også det med norske flagg litt sånn vanskelig, og jeg ser jo også det her at mange også har jo hatt lyst til å si sånn, være veldig spesifikke da, de tenker sånn, hvis jeg veldig, veldig spesifikk, så blir det riktig, men sånne ting som å si, og på veggen vil jeg ha en klokke som viser tidspunkt 10:50, det jeg kan love at da har du skikkelig utfordringer altså, og det skaper mye frustrasjon, for man har så lyst til å få det til, men man må tenke om, når skal jeg bruke bilder, og hvordan skal jeg beskrive dette her da, som tingen. Og til slutt med bilder så må jeg fortelle litt om min egen praksis da når jeg genererer et bilde og har funnet fram den gode ledeteksten som skal illustrere bildet, så jeg aldri fornøyd med den første genereringen. Så jeg genererer ofte i hvert fall tre ganger, sånn generelt som regel, når jeg skal finne et bilde jeg skal bruke til å illustrere noe. Og så tar jeg det beste bildet av de tre genereringene, eller av og til kanskje også flere. Nei, så det veldig vanskelig, og det også veldig vanskelig å ta bilder av, og få bilder av sånn relativt abstrakte begreper. Jeg har jo prøvd å generere noen bilder for å illustrere noen metaforer, og det å be om en, for eksempel, og da har jeg bedt om en bokstavlig tolkning, altså stå med skjegg i postkassa, veldig vanskelig for KI å forstå hva jeg snakker om, og jeg har fått bilder av menn, nærmest blitt sånn julenissaktig, som har stått inne i en postkasse, de står ved siden av en postkasse, du klarer liksom ikke å få fram, selv når du ønsker det helt sånn bokstavlig tolka, å få til sånne ting da. Men summa summarum på bilder, for å avslutte den, faktiske personer, hendelser, prosesser, faktiske ting, altså dyr, steder, grafer sånne ting glem det tenk hva du når du kan bruke KI når du skal bruke autentiske bilder ja. Ok, la oss gå nå over til det neste punktet det nemlig det med å generere undervisningsopplegg og her sitter vi med kanskje med en følelse at mange godtok kanskje litt for mye det første utkastet som kom. Ja, jeg har jo sett mange ting, og det, noe av det som slår meg litt da, det det her at veldig mange har gjort veldig enkle ledetekster, bare liksom laget undervisningsopplegg om bærekraftig utvikling, eller om fotosyntesen, om steinalderen, og så slutter man liksom der. Her det veldig, veldig lite kontekst. Den sier ikke noe om hvem det jeg skal skrive dette her for eksempel? Det ikke noe å koble inn noe annet. Noen har tenkt det her at hvis man skriver det at etter LK20 for eksempel, men KI henter ikke og tolker inn LK20 av den delen. Jeg pleier alltid å ta med meg informasjon inn om det kompetansemål, om det fra overordnet del, om det kjerneelementer, putte på noe mer rundt som man skjønner hva det som hensikten min med det her, hva man skal hva jeg ønsker å undervise om, hvem det som egentlig målgruppen min, og denne får noen sånne følgefeil videre eller at det veldig sånn fagrett vi har litt helsefag eller lærere som underviser på helsefag for eksempel, og der har jeg pekt på at KI ingen fagperson i helsefag. KI gjetter hvilke ord som naturlig skal felle etter hverandre. Og da må du legge på for eksempel en definisjonsliste, noen retningslinjer, mer utdypende forklaringer med hva vi mener om ting. Den klarer ikke å hente det ut, og klarer ikke å bestemme hva som mer og mindre viktig. Samtidig så andre på helsebarn, som har på en måte gjort seg en litt annen erfaring. Altså de har vært veldig sånn delt. Som sier det at det å lage for eksempel scenarier som utgangspunkt for spørsmål det synes de funker veldig bra men å skrive en sånn faglig tekst og forstå liksom etikken og prosessene
Og kanskje det litt sånn som vi har i Norge da, at det der også noe sånn kulturell oversettelse som forsvinner inn i prinsippet. Men også på andre som, jeg håper å si jeg har vært lenger ned i skolen, med å lage det litt for rundt på det, som kan også føre til at du får litt vanskelige tekster, og så har man hatt problemer med å få den teksten enkel nok. For målgruppa, vi har jo hatt en del nede på småtrinnet, jeg har laget undervisningsopplegg for de, og da ser jeg jo det at tekstene blir veldig avanserte, kanskje rett og slett fordi man ikke har sagt hvem den til. Jeg pleier å skrive skriv for og til elever, og så setter jeg på alder. Det tror jeg et poeng. Ikke klassetrinn, fordi at det kan tolkes litt ulikt fra land til land, at den ikke helt skjønner hvor gamle de så jeg pleier å sette på alderen. For eksempel, skriv for og til elever 8 år. Det tror jeg kan være et godt tips. Og hvis det ikke blir bra nok, så mitt tips å skrive 1 eller 2 år yngre enn hva eleven faktisk for å få dette. Men Eva, jeg må presisere og klargjøre. Du sa det, men det ikke sikkert alle fikk det med seg. Du forteller altså at du laster opp grunndata med tekst som du putter inn i den kunstige intelligensen. Forklar det, utdyp det litt rann. Ja, altså du kan gjøre det på 2 måter. Jeg tar, enten så kan du tenke i en vanlig ledetekst som du lager, så pleier jeg å sette sånn, lag et undervisningsopplegg for dette kompetansemålet i HRLE for 4. trinn, for eksempel. Og så limer jeg inn hele kompetansemålet, og kanskje jeg også legger til og ta med, og så henter jeg noe fra kanskje kjerneelement eller overordnet del, eller jeg putter på en tekst i tillegg. Så at jeg på en måte får en litt sånn fyldig retning på hva det jeg ønsker at den skal fokus på. Eller så kan det være at jeg lager min egen GPT, altså min egen lille bot, private bot, og da kan det være at jeg laster opp større dokumenter som underlag, og da kunne det jo vært det at jeg hadde lastet opp for eksempel i tilfelle med KRLE, at jeg hadde rett og slett kopiert ut hele overordnet del, kjernelementer i grunnleggende ferdigheter og kompetansemål og tverrfaglige temaer, all informasjonen som ligger i læreplan, sånn at man på en måte kan se litt den retningen, fordi at kjernelementene peker ut noe av det som viktig, ikke sant? Hvorfor skal vi lære om dette her? At det, så at den på en måte får litt grann mer ting å jobbe med. Og da ser jeg jo det at kvaliteten på det jeg får, blir en helt annen enn hvis jeg bare sier sånn skriv om kristendom da, det kan egentlig bli hva som helst og det som enda mer vanskelig med det, det jo at hvis jeg bare sier sånn laget undervisningsopplegg om kristendom så begynner den å gjette hva som kan være viktig og så handler det om kristendom så det for så vidt ikke noe problem men det blir veldig generisk og kanskje ikke så tilpasset, det kanskje ikke den retningen jeg vil ha på det, det ikke tilpasset målgruppa. Det blir veldig vanskelig å lage læringsmål, og vanskelig å lage vurderingskriterier. Man må gjøre den jobben først da, med å tilrettelegge. Du sier at det ikke en quick fix å bare skrive lag undervisningsopplegg, det at du må gi mer kontekst. Jo mer kontekst du gir, jo bedre blir sannsynligvis svaret du får ut etterpå. Ja, i hvert fall å peke ut litt sånn retningen av hva som skal være fokus, fordi at, la oss ta et annet eksempel som jeg bruker mye, nemlig den franske revolusjon, som alle norske elever på et eller annet tidspunkt leser noe om. Så en ganske stor forskjell også å si, lage en oppgave om den franske revolusjon i seg selv, da det veldig fort at du får ting som sånn faktaorientert, altså når var stormen på Bastien, ikke sant, og så videre. Men hvis du da legger på som fokus da, at denne skal ha fokus på forskjeller i samfunnet og hvordan det fører til opprør og revolusjoner, og trekke den linje at og vise at dette har vi sett tidligere i historien og senere i historien, så får du på en måte plutselig helt andre typer oppgaver inn i det. Jeg pleier ofte å si det at jeg lager oppgaver som går på refleksjon, for eksempel,
Og der hender det også at jeg ber noen å gi meg på en måte et mulig svar, sånn at jeg liksom ser, ok, er det dette som er tenkt her? Og når det gjelder dette her som vi snakket om i sted med enklere tekster, så pleier jeg også ofte å skrive sånn for og til elever, som sagt, men også skrive med kortere setninger, med enklere syntaks, unngå vanskelige begreper eller forklare begreper. Nå, du må liksom jobbe deg sånn igjennom, det ikke noe som kommer ferdig ut, men det flere som har trodd det at det, bare jeg jobber med den ledeteksten, så prøver jeg å lage den liksom innledende ledeteksten mange ganger for å prøve å få undervisningsopplegget sånn som jeg har tenkt det. Men jeg tenker at det en mye bedre idé å legge på kontekst til å begynne med, så ser du hva du får ut. Så kan du begynne å jobbe videre med det. Altså, be om utdypninger, be om at den tar bort ting, legger til ting, forklarer ting på andre måter, gjør teksten enklere, og ikke tenke det at det en sånn ledetekst som skal, så skal du få alt ferdig. Du er nødt til å jobbe med det underveis. Det en spennende tilnærming, og det må jeg innrømme at der har jeg ikke vært så veldig god selv, for min tilnærming har vært veldig ofte at jeg ber noen om å generere undervisningsopplegget flere ganger. Der synes jeg jo Gemini hos Google veldig god, for den lager jo alltid tre svar til deg hver gang du spør om noe, og så bruker jeg så godt som aldri det som kommer ut første gangen. Jeg klipper og limer mellom de tre genereringene, og så har jeg blitt mer flink på det siste med å be om utdypinger i forhold til enkeltelementer av teksten jeg går inn i. Kanskje kopierer ut delen av teksten som er generert, og så sier jeg, ja, jeg vil at du skal ta denne teksten som utgangspunkt, men jeg vil at du skal mer fokus på det og det, og at jeg tar mindre segmenter om gangen, i stedet for kanskje hele undervisningsopplegget, som jeg fikk skissert i den første genereringen, og så går jeg løs på de mindre delene etterpå. Ja, og jeg tenker at det ofte en fordel å liksom dele det opp litt om jeg tar jo gjerne et utgangspunkt, jeg ber om å kanskje at man skisserer et undervisningsopplegg da, sånn i utgangspunktet. Det har en tendens til å bli veldig sånn generisk, det blir litt sånn først kan du holde en presentasjon om tema, og så kan dere ha en diskusjon om tema, og så ikke sant, det blir litt grann sånn. Så hender jeg sier sånn ja, men lag et forslag til meg da om hva den presentasjonen skal inneholde, eller lag en tekst på det som skal fortelle elevene om sånn. Så sier jeg, bruk denne teksten til å generere oppgaver, om det refleksjonsoppgaver, type ting. Jeg pleier ofte å si hva fokuset skal være. Skal det være faktainformasjon han skal sjekke? Er det en forståelse han skal sjekke? Er det noen refleksjon her? Ikke sant? Så det blir en sånn samtale hele tiden med litt sånn, ja, rett litt på det, rett litt på det, jeg ønsker litt sånn. Og så ser jeg at det noen som på en måte har hengt seg litt opp i at den teksten du får ut, for eksempel hvis du ber om å få en slags fagtekst, så er den jo, så skriver den av og til med litt sånn store forbokstaver, spesielt i overskrifter, og det er jo liksom den der amerikanske oversettelsen. Man har liksom tenkt at her må man gjøre mye. Og det er klart du kan legge på sånn at det ikke bruker store bokstaver annet enn etterpunktum og egennavn, for eksempel. Du kan legge inn det som en regel i det fondet til å gjøre det da. Men jeg tenker at det å jobbe seg sånn igjennom da, ikke sånn at tenke det at nå skriver jeg en tekst så kommer alt sammen ferdig ut og så kan jeg ta det i bruk i morgen. Det vil ikke skje liksom. Du er nødt til å jobbe med det frem og tilbake av det. Sånn mange av våre studenter nå oppdaget, det krever at du har mye fagkunnskap. Ellers er du ute av stand da, til å vite om er dette bra eller er det dårlig. Og det som står der, altså det kan gå på rene faktafeil, eller det kan gå på hva vi egentlig ønsker å formidle, at fokuset blir feil sted. Det er sånne type ting at oppgavene blir dårligere eller bedre. Og hvis man lager en veldig kort tekst og får en veldig sånn generisk opplegg, for eksempel sånn, start med en presentasjon, så kan du ha en diskusjon, så kan du gjøre noen oppgaver. Hvis det bare står det, er veldig vanskelig å lage læringsmål, og enda vanskeligere å lage vurderingskriterier. Og det har mange sagt, at de blir veldig generiske. Og det har jeg sagt, ja, men den har jo ingenting å jobbe med. Her sånn, den klarer jo ikke å si noe annet enn at det er liksom sånn, veldig bra, bra, mindre bra.
mye, noe, ingenting. Det blir på en måte noen sånne type ting, så her må man jobbe og få læringsmål og vurderingskriterier hvis man først har fått ut noen som fornuftig I formen, så pleier jeg ofte å si, be den om å skrive de om, til, slik at de for og til elever og den aldersgruppa som du har de, så at du kan presentere det for dem, fordi at I utgangspunktet så skriver den til læreren. Og det kan være et språk som veldig vanskelig for elevene med å forstå hvor man skal den. Da har vi fortalt litt om våre refleksjoner fra å vurdere denne oppgaven. Men Eva, nå vil jeg skifte litt fokus, og så vil jeg at du skal fortelle litt om vi har jo en refleksjonsvideo som skal leveres som oppgaveinnlevering her på 3 til 4 minutter. Og der stiller vi de spørsmålet, hvor god faglig kvalitet synes du dette innholdet fikk? Hvorfor mener du dette var at dette var en god faglig kvalitet. Hva gjorde du for å få denne kvaliteten på innholdet? Så hva tenkte studenten I gjennomsnitt her om kvaliteten de fikk ut her? Var de kritiske, eller synes de det var bra? Noen veldig kritiske, og det handler kanskje veldig mye når vi veldig spesifikt I fag, og det handler kanskje mye om begreper og sånt, at man ikke synes den faglige kvaliteten var god nok. Og det jeg helt enig I, men som sagt, HI heller ikke en fagperson, det en tjeneste som gjetter hvilke ord som kommer etter hverandre. Veldig mange har reflektert over at de kanskje var litt dårlig kontekst, ikke har satt inn noe, de har ikke liksom gitt noen retninger, noen føringer, noen sånne ting. Man tenker at det på en måte et slags sånn orakel som kommer med ferdige ting. Veldig mange har skjønt at her burde jeg putte på mer. Jobben hadde blitt enklere hvis jeg hadde liksom tenkt litt mer igjennom til å begynne med. Men som sagt, veldig mange har da prøvd å lage den opprinnelige teksten om igjen for å prøve at da skriver vi inn I en ledtekst, så kommer alt ferdig akkurat sånn som jeg vil ha det. Og det det jeg har sagt mye I tilbakemeldingen min, at jeg må jobbe med det. Skru det til litt, file litt her, legge til litt der, sånne ting. Så veldig mange var veldig fornøyd med teksten. Noen ganger har jeg skrevet at jeg hører du veldig fornøyd med teksten. Jeg ikke så fornøyd med teksten, har jeg sagt da. Det har vært tekst som har inneholdt faktafeil, tekster som har vært dårlig I språket. Men det handler jo om at du må på en måte bearbeide den, og ikke bare tenke det at denne skal jeg klippe og lime og gi videre. Og det var kanskje særlig en ting som slår meg, og det alderstilpassingen. At når man lager tekster som for eksempel skal passe for elever på andre trinn, og man får tekster som jeg tenker hadde vært greit på ungdomstrinn, da bommer du på målgruppa og tenker ikke igjennom. Da tenker du bare at jeg har fått en tekst ut, og så leverer man på en måte det. Enkelte sånne tekster ville jeg aldri ha levert ut til noen elever I det hele tatt. Ja, hvis du skal oppsummere noe mer av hva studentene våre sa da, om sine refleksjoner rundt å bruke KI til å lage undervisningsopplegg. Hva sa studentene? Ja, jeg vil nok si at hovedtyngden har sagt det her, at de synes at dette har vært gøy, og det jo bra. Veldig mange har sett at det kanskje var mer krevende enn de hadde tenkt, men de har samtidig erkjent at kanskje de har for lite erfaring, for lite kompetanse på det, at man må jobbe mer med det, at det da blir. De ser det som en kjempemulighet. Det nesten alle har sagt, det det at det å bruke det som en idémildring, det har vært fantastisk. For det har kommet opp ting som de kanskje ikke har tenkt på I utgangspunktet. Noen veldig få har sagt at nei, dette synes jeg ikke noe om, jeg synes det tok alt for lang tid, det var alt for vanskelig, og jeg lager det mye bedre selv. Og det helt greit det også. Da har man gjort seg de erfaringene. Det handler nok veldig mye om hvilke fag du underviser I.
Hvis det veldig fagspesifikt, så kan det være vanskelig, men fortsatt å kunne bruke det effektivt som en idémelding for å lage scenarier, for å få tips til hvordan du kan gjøre ting. Det det veldig mange har sagt da. Og det har sagt at det helt ok. Bruk det som en sparringpartner på det. Noen har til og med liksom vært så tydelige på det og sagt at på min skole så jeg alene liksom i dette faget. Jeg har liksom ikke noen å diskutere med. Og da var jo dette fantastisk. Så nesten alle har syntes det har vært gøy. Noen ting har vært litt frustrerende for dem, for eksempel når man genererer bilder og så videre. Men nesten alle har sagt det at de ser en nytteverdi, kanskje ikke til å lage hele undervisningsopplegg fra bånda, og tenke det at da kommer det noe ferdig ut, men å bruke det som idémildring og til å gi noe støtte underveis. Og det har jeg sagt at det synes jeg en god strategi. Da skal vi gå inn for landing på dagens episode, Eva, og du har jo egentlig gjort det litt på slutten der du har oppsummert litt, men hvis du prøver en gang til, for noe av målgruppen vår jo lytterne som skal bli bedre på å lage undervisningsopplegg, og så det noen studenter som ser denne videoen for første gang, like før de skal gjøre denne eksamensoppgaven. Så oppsummert til slutt, tips til å bruke KI til å lage undervisningsopplegg oppsummert. For det første, tenk på hva det du skal lage undervisningsopplegg om. Ikke bare tro at KI kan finne det ut. Du må gi noe kontekst. Om det kompetansemål, om det en retning som du beskriver, om det ting du ønsker at man skal ha med, gjør den jobben først. Når du får tekster, be den om å utdype, be den om å forklare, be den om å skrive om, vurdere kritisk det du får. Sier den at du kan holde en presentasjon, så spør hva kan den presentasjonen typisk inneholde? Det sånne type ting. Generere opp, gjerne opp læringsmål litt tidlig, kna på læringsmålet videre også. Be den om å skrive for og til elever. Be om å få den, skal du ha det enklere, enten skru ned alderen, opp i alt i alderen og ikke trinn, bruk fraser som bruk korte setninger, enklere syntaks, unngå vanskelige begreper for eksempel, eller forklar begreper på en enkel måte, forklar begreper med analogier, har jeg mye god erfaring med. Når du skal lage oppgaver, så må du også tenke på hva hensikten med oppgaven det, og spørre etter fakta, det å reflektere over noe, hvordan du skal håndtere den type ting. Jo mer sånn kontekst man har i denne samtalen, jo enklere det også å lage vurderingskriteriene. Og da kan du jo be den om å ha fokus på noen ting. Ikke tenk på at man skal vurdere alt på en gang, sånn som jeg også sier i vurderingsmodulen vår, men og be den om å utdype det, og også skrive læringsmål og vurderingskriterier til og for elevene dine. Når det gjelder bilder, tenk på hvilke bilder vil være fornuftig å generere. Hvilke bilder vil jeg hente andre steder? Ekte personer, steder, dyr, planter, prosesser, hendelser, sånne ting, kan kanskje være greit å finne autentiske bilder på. Stemninger, for å illustrere, og det den forskjellen på det å illustrere noe, som på en måte kan gi en stemning, et landskapsbilde når du skal jobbe med kart, og så henter du et kart som autentisk for å få fram fakta i informasjonen. Være kritisk, se mulighetene. Om ikke du bruker det til å lage det hele, be om dele på det, be om tips, bearbeide videre. Det en samtale. Det er ikke en ledetekst som skal til. Det å jobbe med det om igjen og om igjen og om igjen. Og med det så håper vi at du har fått noen tips til hvordan du kan nyttiggjøre deg kunstig intelligens til å lage undervisningsopplegg. Og med det setter vi punktum for dagens episode av Pedagogisk intelligens.